Yes. Hei, dere. Jeg har blitt spurt om å lage en kort video om litt sånn kompliserte andregradsulikheter, hvor A-verdien er negativ. Så jeg har funnet fram et eksempel her. Det er oppgave 1-1D, hvor vi har polynomet minus 2x i annen, minus x pluss 6, og vi skal finne ut når er dette her mindre enn 0, mindre eller lik 0. Og vi kan gjøre det litt fort, og så får du heller sette på pause eller kjøre den flere ganger. Vi må begynne med å faktorisere det, og da kjører vi ABC-formelen, som er ikke helt beint fram denne gang. Vi får minus B pluss minus, altså minus B som blir pluss 1 her, pluss minus denne kvadratroten, som minus 1 ganger minus 1, og så blir det minus 4AC. Så her får vi da minus 4 ganger minus 2 ganger 6. Og så skal det deles på 2 ganger A, 2 ganger minus 2. Så vi ender altså med 1 pluss minus roten av. Det der greiene inni her blir da 12, det blir 48. Så vi får pluss 48, det blir roten av 49. Og så delt på minus 4. Så da ender vi med at x er lik 1 pluss minus 7 delt på minus 4, som betyr at vi får x1 lik 8 delt på minus 4, som er lik minus 2. Og så får vi x2 lik 1 minus 7, det blir minus 6 delt på minus 4, som blir lik pluss 1,5. Så her er liksom nullpunktene til dette polynomet. Og det, altså, en ting å, hva skal vi si, ha i bakhuet, er at når vi har et polynom som starter med minus 2x i annen, så har vi, sant, grafisk, så vil dette her se sånn ut. En sånn en. Sant? Og så har vi da, nå har vi funnet, vi har nullpunkt her i minus 2, og så i 1,5. Ja, det blir ikke helt sånn som dette, men det er i hvert fall, ja, logikken det. For vår del så bruker vi disse her to til å, sant, faktorisere. Så når vi faktoriserer det her andregradspolynomet, så er det som gjør det komplisert, at vi må ha med oss A-verdien. A-verdien skal alltid være med når vi faktoriserer. Så vi får tre ledd her, og når det første leddet i tillegg er negativt, så spiller det en rolle når vi kommer til fortegnslinje. Så får vi x pluss 2, og så får vi x minus 1,5. Og dette her bruker vi da når vi setter opp en sånn fortegnslinje, hvor vi får ikke to ledd, men tre ledd. Og det kompliserer ting litt. Og nullpunktene er altså minus 2 og pluss 1,5. Sånn. Og minus 2 vil alltid være negativt. Sånn, og så er x pluss 2 vil være negativt fram hit, og så er det positivt. Den siste bolken her er negativt fram til 1,5, og så er det positivt. Og så må vi da liksom slå det sammen igjen. Da kan vi skrive det opprinnelige polynomet, eller alle leddene, sånn som dette. Det ble et litt liten plass, men ok, vi rydder bitte litt. Sånn. Så da får vi, sant, vi får her minus ganger minus ganger minus. Det gir negativt fram til minus 2, og så blir det minus ganger pluss ganger minus, som da betyr det blir positivt, ja. Og så har vi på den, altså hvor det er over 1,5, så blir det minus ganger pluss ganger minus. Unnskyld. Minus ganger pluss ganger pluss. Som betyr at hele det greiene her, altså det opprinnelige polynomet, så vi skriver det på den opprinnelige måten, minus 2x i annen minus x pluss 6. Når er det større eller lik 0? Det er større eller lik 0, sant, her og her oppe. Så det er, unnskyld, mindre eller lik 0. Når, det er flere måter å skrive dette på. Vanligste måten er å skrive det sånn som dette. Det er mindre eller lik 0 når x er mindre eller lik minus 2. Eller når det da, når x da er større eller lik 1,5.
som vi har fra fortegnslinjen vår. Så dette her er blitt litt komplisert. Det er masse steder man kan gjøre en liten feil, og så blir hele greia tullerusk. Så her må man være nøyaktig, og så må man kunne alle matematikkreglene. Bare for å vise at vi har gjort ting riktig her, så har jeg skrevet inn i GeoGebra, og så limt inn hvordan dette ser ut grafisk. Og poenget er jo da at vi har nullpunktene her, og i en ulikhet så skal vi finne ut når er det mindre, mindre eller lik, altså den. Når er det mindre, når er y-verdiene mindre eller lik null. Så det er altså nedover her, mindre eller lik minus 2, og større eller lik en halv. Da har vi negative y-verdier. Ok, over og ut.